Ja, Runar, jeg spør, gratulerer med seier. En spinnvill fotballkamp. Ta oss gjennom kampen, hvordan du opplever det? Nei, det jo... Jeg vet ikke helt hvordan man skal beskrive det. Det jo en... en skikkelig berg- og dalbane, tror jeg man kan kalle det. Nei, det var helt sikkert både frustrerende og ufattelig artig og underholdende å sette og se på. Men det er viktig at vi ikke lar oss knekke selv på 4-2 der, og bare mate på og fortsette, og det betalte seg i dag. Var det på et eller annet tidspunkt der du så veldig mørkt på det, eller kjente du at du liksom hadde trua at det skulle bare et mål til som skulle åpne opp igjen for at det ble kamp? Jeg prøvde å ikke tenke så alt for mye på det, men klart, det å slippe inn fire, det er tøft å vinne fotballkampen og slippe inn fire mål, men det var bare å kjøre på. Vi må jo fremdeles prøve å rulle opp fine angrep, for det gjorde vi egentlig første omgangen også. Det var vel strengt tatt mer det defensive vi plagdes mest med i dag, og så manglet det jo også. Vi hadde jo en høy med avslutning i første omgang også, så manglet det bare å få den i mål. Så nei, vi kunne ikke la oss knekke, så vi måtte bare fortsette å mate på. Så ble det jo relativt underholdende til slutt. Ja, det er jo litt sånn, den som ikke er glad i fotball, den går glipp av utrolig mye. Dette er jo en kamp som underholder og svinger, og så går det i vår favør. Og man er fortsatt med i sølvkampen. Nå reiser man til Drammen om en uke. Tanker rundt det? Nei, vi må jo prøve å gjøre noe, kanskje jobbe litt med å forsvare oss litt bedre enn det vi gjorde i dag, men fortsette å gjøre akkurat det samme med ballen. Og så kan jo han jo gå og fortsette å slå innlegg i krysset. Det funker veldig bra det også. Fantastisk, takk skal du ha, gratulerer med seier. Takk.